Morgenklubben med Lovende Co på Radio Norge har klar en topp 10-liste til deg. 10 sikre tegn på at du er hypokonder. Plass nummer 10. Fastlegen ringer og ber deg plukke med en kaffe om du skal innom i dag. Plass nummer 9. Du har klippekort på legevakta med hver tiende behandling gratis. Sikre tegn på at du er hypokonder. Plass nummer 8. Leger uten grenser orker ikke å ringe deg lenger. Plass nummer 7. Du har byttet ut medisinskapet med kleskapet. Plass nummer 6. Favorittsaften din er hostesaft. Klassisk fin der. Plass nummer 5. Du ber om kalorifri... Du ber om kalorifri e-buks i frykt for å legge på deg. Skulle høre litt. Ja, da har vi et problem. Plass nummer 4. Du ringer legen og sier at du ikke kan komme til timen i dag fordi du er syk. Nei. Plass nummer 3. Du får før i feber når du er syk av misunnelse. Åh, oh, det sier man før også da. Du må si før. Før i feber, ja. Ja, før i feber. Etter før i feber. Før i feber. Det er et trøndelag, det. Plass nummer 2. Du forsøker å kurere fyllesyke med Tamiflu. Oi. Og plass nummer 1 på topp 10-listen over sikre tegn på at du er hypokonder. Her er plass nummer 1. Du tok en tredagers da datamaskinen din fikk virus. Det var Morgenklubben med Lovende Co på Radio Norge som presenterte en topp 10-liste over sikre tegn på at du er hypokonder. Cirka 6:50 i morgen så er vi på plass med en ny liste til deg. Ha en fin og sunn og frisk morgen. Atsjo! Sammen.